Stjernen med planer om poeng før bortemøte med Manglerud Star. Hjemmelaget er derimot også i poengnød, og det var duket for et realt oppgjør i Manglerud ishall. Det er hjemmelaget som skal komme best i gang i den første perioden. Joakim Sundelius får lurt pucken inn bak Pål Grotnes, og hjemmelaget leder 1-0 etter 11.07. Vi må over i den andre perioden før stjernen skal utligne. I powerplay skyter Johan Skinnars. Returen plukker Alexander Masijevskis opp, og stillingen er 1-1. Et minutt før perioden er omme skal evigunge Gøran Hermansson avgjøre kampen for stjernen. Lirker inn 2-1, og stjernen tar med seg alle poengene hjem til Fredrikstad.